Jeg har lyst til å få Rolf til å synge en av sangene sine fra Bør Børson. Og ja, du kan jo være med å velge hva han skal gjøre. Skal jeg velge? Ja. Hva liker du best? Du, jeg er veldig glad i en som heter Om forlatelse. O.C. Benson, Om forlatelse. Hvem er O.C. Benson? O.C. Benson er Bør Børsons hovedleverandør av varer i Trondheim. Så han har kommet i beknip der han har bestilt mer varer enn han har likvider til, altså penger til. Og så har Bør Børson veldig primitivt forhold til forretningsteknikk. Så han oppfatter at hvis man har gjort banken en liten skuffelse, så må man bare be om unnskyldning, liksom, om forlatelse er i orden, det der. Det er jo en tanke vi ofte har, at kanskje det hjelper å gå ned og snakke med dem litt, liksom, si om forlatelse, jeg beklager, jeg fikk ikke betalt avdrag, og det gjør vi også. Men det virker jo ikke, på en måte. De kan være hyggelige så lenge, men så kommer det sånn ny lapp igjen, hvis de ikke nå betaler. Så det er den situasjonen han føler begynner å true, at han, konkursen, det går opp for ham plutselig, at konkursen er nær, altså. Ja. Og at det er en mann som holder hans skjebne i sin hånd, og det er O.C. Benson. Skal vi få høre din bønn om forlatelse da? Ja, men få litt mørkt, for det er en slags... Det er jo ikke en reell ting, det er nærmest en tanke han har. En skrekk, litt mareritt. Ja, litt stimmung her. Ja. Litt mørke.